Skru av det på. Og direkten. Trykker med pølse med brød her. Servert. Servert det. Med kaffe. Fantastisk. Mmm. Fikker vi altså pølse med brød og kaffe servert direkte til kommentatorboksen. Det er fantastisk. Vi spiser opp den da før jeg begynner å prate. Jeg vet ikke hvordan videokvaliteten blir i dag heller, som jeg snakker om hele tiden. Men nå har jeg funnet at det ikke... Telefonen til en feil, og ikke min feil. Det Telia som problemet her. Med en basestasjon som nede, hvor jeg sier august delvis. Så vi kjører på 4G i dag, og da... Kan ikke gjøre noe annet. Nei, altså, dette her blir veldig greit uansett. Nei, altså, hvis det... Får se på det som resultatservice, hvis det er litt dårlig kvalitet. Jeg vet ikke hvor det vi ikke skal zoome inn, altså. Det er vanskelig å se skjermen for meg på grunn av sola bak her nå. Men jeg skal gjøre det beste ut av det. Skulle hatt det nok så dekket for sola baki. For sola skiner på skjermen min da. Så jeg ser på. Jeg tar det litt ned kanskje. Et hakk. Jeg ser så seg ikke selv. Nei. Sånn er det når det er amatører. Amatører. Det var fantastisk å se RB Nets i sending. Altså. Profesjonelle greier da, med reprise og... Fy søren, det er bra at jeg begynner å filme fjerde divisjonskampene med profesjonelt kamera, det er bra. Ja da. Og laga da. Barfjell står det at det er stille med dette laget her. Men jeg kan ikke garantere at det er riktig. Men det er nummer 1, Owen. Det er ikke laget det er stille med, men det er laget det har totalt på benken. Lagoppstillingen er ikke endelig. Men laget til Barfjell som generelt sett er nummer 1, Owen. Connor,
nummer 25 Egil Dalhaug, nummer 6 Ørjan Tange, nummer 16 Dag Christian Meyer, nummer 19 Arjan Elias Furland Sylte, nummer 20 Juan Rikard Larsen, nummer 23 Svein Erik Male Lange, Lange Male, 26 Lukas Pedersen Våge, 8 Vegard Bjerkvold Skare, nummer 10 Amund Stavheim, nummer 11 Oliver Connor Søreng, nummer 21 Tor Bjarne Løvik Saltre, og nummer 28 Leo Villa Krokset, 7 Elling Fulan Olavsen, nummer 14 Knut Stian Eik, nummer 15 Adrian Kosinski, nummer 18 Jarle Løvik Saltre, nummer 27 Håvard Haugli Nybråten, og dommer er Adrian Brattli Molde, og assistentdommer er Simen Sandvik og Jan André Furnes er den andre linjedommeren. Og der kommer laget ut. Og laget til Sunnhordland fant de egentlig ikke. Annet at de fant en av forrige kampene der. Da stilte de, så vidt de kan se, med Torstein Snekvik, nummer 1. 4, Tore Beverfjord, nummer 6, Sondre Ness. Og 23, Lars Mongstad, nummer 25, Andreas Dalseng, nummer 7 Ingebrigte Løfaldli, og nummer 8 Tore Ness, Sindre Hylbakk Kvende, nummer 16, og nummer 9 Sander Smevold, og nummer 10 Arnstein Åsebø, og nummer 31 Vegard Juhl, 2 Håkon Redesen, reserve Ørjan Ness Haugen, Sander, han var 15, og 17 Sander Dale, 20 Frikk Haugen Talge, og 22 Viljar Kvende, og 29 Stein Todalshaug, og nummer 30 Kevin Andreas Bruseteig. Dette her er altså en gammel lagoppstilling, da, så jeg tror det er nummeret på spillerne som skal stemme noenlunde der. Og jeg tror ikke jeg skal konsentrere meg så veldig mye om det er veldig til dårlig skjerm å se på for meg da, men jeg får bare prøve å se litt over skjermen da, for det er liksom sola lyser bak, som jeg sa da, direkte på skjermen da. Så hei, hei. Det er best å kle seg godt. Jeg må ha... Solen er bak der, men nå er det ikke akkurat så varm her fremme. Ja. Vi får se hva Varfjellet her syker seg opp til... Syker seg opp. Det gjorde forresten også Sunnhordland. Det vi lager da, så er det 11, 7, 27, 21, 10, 6, 23, 15. Ja, det var jo. Ja, da blir det snart kampstart her nå. Vi har han Olavsen. Og han Oliver. Og han Amund der, nummer 11 og 10. Så må han bare konsentrere seg. Nå har jeg nesta på seg da.
Så då ser ikke vi nummeret derfor, så det kan jo... I grunnen være vanskelig å følge med, men vi kan jo... Vi har i hvert fall Olavsen som spiss her nå. Han Søreng, fremme der. Adrian Kosinski, ser vi der. Det har altså nettopp begynt. Og det Surnadal i Vesta. Gule Vesta. Og begge har egentlig blå drakte. Hei, hei. Skal vi se. Der. Her er Tegnensa. Hårfjell. Her kommer Surnadal. Her bryter Hårfjell. Og Olavsen. Oi, holdt han litt. Ta sikringen! Eller så ikke om han holdt den, for det var for dårlig skjerm for meg å se. Det ser vi etterpå. Jeg er ikke nøy med. Vi stoler på dommeren. Vi er gode dommere i 4. divisjonen. Dommeren er forresten Adrian Bratli fra Molde. Hvis at lista til... Norges fotballforbund stemmer. Vi har nummer 20, Johan Larsen, inne i midten der, som springer. Ut fra Owen. Her er han Søreng. Og jobber litt på der. Ser du så det blir avklart. Organiser! Ser vi nummer... Skal vi se. Lukas, nummer 26 der, så vi. Rett frem her nå. Lukas. Pedersen Våge, ny spilleren fra Gjelvikanam, i alle fall. Han spilte i 4 minutter, 0-0. 4 minutter, 0-0.
Jeg håper at billedkvaliteten er bra, men i dag kan ikke gjøre noe mer. Jeg hørte at jeg skulle reparere, Telia skulle reparere så problemer de har hatt skulle være faktisk i dag, eller i går, 14. skulle være reparert. Stod det i, det har vært ute av drift som sagt, og en, ikke trafostasjon, men en sånn, ja, kjent på hva det heter. Vår ute av drift siden, delvis ut og inn fra august, så da forstår jeg hvorfor, men hva den ligger hen. Jeg ser at det er 5G på, å, dillig passning, men jeg nådde ikke fram. Ligger på Daugstad, er det 5G, så er det. Og så er det på Mastra ute på Gjelvika der, ja. Og i Tomrefjorden er det, ser ikke ut som å være så god 5G der, for jeg testet der i går. Men på... Her kommer Sunnerdal. Og... Keeper tar... Ja, fikk jeg hand på. Ja, det var også linjemannen hadde vinket for et eller annet. Fjell. Prøver seg på passning. Nå er 27, det er han Håvard Haugli i Nybråten der borte, hvis dere lurer på det. 11, en Søreng. 15, en Adrian. Han er kapteinen vår, Ørjan Tangen. Solid backkjempe. Forsvarsbauta. Det heter den nye firmaen i Tomrefjord. Bauta. Så inntil keeper. Nummer 23, det er han Svein Male Lange. En lange Male. Jeg ser ikke skjermen, så jeg må bare beklage hvis jeg ikke treffer alltid med ballen her. Altså, jeg er rett og slett forsola rett bak her inn på skjermen, så den blir nærmest svart. Oi, langt himmelhøyt over. Tre. Spilt i 8 minutter og 34 sekunder. Når 26, som sagt, Lukas Pedersen Våge vi ser her. Så er det et frispark til Sunnerdal. 8 minutter, 0-0, 9 minutter. En viktig kamp for begge lag. I hvert fall for Sunnerdal som skal prøve å komme opp og sikre sølv på plassen. Han gikk over. Jeg mener at dette var en liten sjans på gull, fordi
KBK 2 i går. Ja, jeg vet ikke, hvis jeg taper KBK 2 mot Malmefjorden i dag, så kanskje det er håp for Sunnerdal. Men er det uansett en kjempeprestasjon på sølv, det er jo det som... Og Varfjell har jo sikret seg, men jeg tror det er veldig interessert i å... Og så er det en form, tror jeg, og han vann sist. Og... Som sagt, så ser jeg ikke så godt skjermen selv, men jeg prøver så godt jeg kan å følge ballen her med kamera. Ja, kjempes det. Begge lag er faktisk veldig... gira. Det er jo det alltid er kampet, egentlig, men jeg føler seg at Sunnerdal spiller på en topplassering i dag. Ikke topp, men i alle fall nesten. Sunnerdal er jo gått litt bakover, men det er jo en kamp mindre spilt, Sunnerdal. Så det kan jo få 6 poeng, det er hvis det vinner i dag og tar den siste utsatte kampen. Så kan det krype godt mye opp på tabellen, egentlig. Så det kan godt hende at Sunnerdal slår Tomrefjord. Og skjerper seg og... Men nå tror jeg også at Tomrefjord er gira på å få seg en medalje. Du må unge deg det, egentlig. Det er en god prestasjon. Det er ikke prat til bare Nordmørslag heller som går på toppen. Gunnar Eik, kjempekar. Helst, så vidt, jeg snakket så vidt med treneren også, husker ikke hva han heter, den nye treneren til Tomrefjord. Han var her på kamp her en dag. Kan dere si det? Og så på, jeg tror ikke jeg så så mye på Varfjell, men det var et annet lag som var her, hvilken det var nå, jeg glemt. Det var et av topplagene, tror jeg. Neida, altså, vi må nesten bare håpe at det var Tomrefjord. Klarer å få seg en tredjeplass, kanskje. Det har nå vært stort. Selv om jeg er noe Varfjell. Fan. Men jeg har veldig mange kjenninger fra Tomrefjord da. På, ikke minst på all filming av musikkens venner. Jeg har hatt i flere og holdt på i 15 år. Det var veldig artig å være med på. Mange konserter på Idahall. Det er mye videoer med Knut Marius, hvis jeg går på å søke på siden min på Knut Marius, så har jeg nok av de eldre sangene han sang på Idahall. Kraftige saker. Det er artig å se i ettertid. Ja, da, så har jeg noe mye... Ja, skal vi se. Det er 13 minutter og 0-0. Det var ikke bare noe, jeg tror det var hjemkamp. Ikke noen stor sjanse da, egentlig. Ja, jeg fikk tekstmelding for en Leeds-supporter i England i dag. Han hadde vært sett. Kom igjen!
kärleken på där. Fotografen vår. Och skribenten. Så man har hälsat till han. Järmen då. I England. Visst han ser det så kan jag inte ge så i nog för han tror jag han är på kamp i. Eller förberedelse till. Och så Leeds. Ja, det är så viktigare att vi får med den här videon då. Vi har tagit några bilder med oss, men det är inte möjligheter för att ta bilder med kameran och den filmar direkt. 0-0, 15 minuter. Ja. Och Sunadal här, styrar med ett eller annat. Passar sig var fjäll. Ja, gick ut. Lukas Pedersen Våge. Sikkert slektmann Espen Pedersen han då. Storkeeperen. Jag tror jag spurte han om det. Jag är inte helt sikker på vad det var. Vi var nog inne och såg på den här fotbollbanan till Hjälvika där. Fin bana där inne i Hjälvika, gamla bana. Den är Espen som är banechef där. Och en nydlig gräsmatte. Det är en fin lekeplats för unga där och lite en liten ballbing också som de har fått gammalt gräs från Varfjäll här och gjort ett kämparbete där inne. Såg jag. Vågstranda idrettslag. Det är svårt att tänka på att det har blivit västnäsing, alltså Vågstranda, det är bra. Sjutton minuter 0-0. Ja, videokvaliteten vill jag se först när jag kommer hem igen. Jag är lika spänt hver gång. Det är liksom hobbyen min, det är att fixa den här videon. Så jag har som sagt funnit ut att det är Telia som har haft problem här i Vestnes i helt siden august. Med ut och in och dårlig och problem med 5G, 4G. Och... Så jag var ute och testade ute i Tomrefjord som sagt och där också är det väldigt dålig. 5G, när jag prövar 5G på direktsändning, det är helt katastrofalt dåligt. Men det är klart att det håller till ringning och det håller till att sända melding och det håller till... Men det är direktsändning, det är kraftiga ting som har till alltså. Men jag klagar inte, jag är lika bäst Telia i helvete, jag tror inte de kan sälja bättre andra. Det är problem kvar sin gång. Åtta minuter och 38 sekunder och 0-0. Det har inte varit någon sån utpräglad jämnt vill jag säga. Det är inte stora chanser. Det kommer Varfjäll nu då. Få till noe. Blir vi overraskende hvis Varfjell skårer da. Mot dette sterke laget fra Surnadalen.
Han var långt ute. Han var långt ute. Ja, det var ett uheld där borta i Sochi för att det var gått bak. Ja. Han var långt ute än åren. Jag tänker att domaren ser det, både linjemannen och domaren som har gått placerat, så jag tänker att jag såg vad som skedde. Och har den rätta avgörelsen på det. Det såg ju lite dramatiskt ut då. Man fortsätter diskutera det nu då. Vad det ska göra. Såg lite sån. Men det väl gott gör. Väl gott gör nog, tror jag. Det är ju bra då. Så såg ju som det var någon stor skada heller, så det var en heading eller något. Det var bakskuren där, så jag såg inte vad som skedde. Det blev ju något kort eller något sånt, så det var säkert gratt. Det är bra det. Minut 0-0 till nya svåra. Det var jämnt, inte något sån inte så flink att se sånt, men jag ser inte att någon är utmärkas i något lag, men de kommer då. Ja, det blir utspel från mål då. Med 21 är en Torbjørn Løvik Saltre där borte, vi såg. Och där är han Lien. Det var lite uheldig där. Men det ordnade upp han kaptein Örjan Tangen ordnade upp. Lite nervös där framme här nu, men jag är klar att ordna upp där, ja. Lite sån fint passningsspel Varfjell. Det är bra. Åh, ja, risikofyllt. Ja. Det var så sträng. Men tränaren på Sunne då, det snackar med. Men vi var på Sundal, men jag huskar inte vad han hette. Nu. Trevlig kar. Det är gott förhåll mellan tränaren, eller jag märker till. Vi var där uppe och en liten stoppare, jag fyllde inte med vad som skedde egentligen. Jag vet inte vad jag väntar på. Ja, det där borta ser det bak den stangen där. Så jag såg inte det. Men det är tydligvis en skade eller vad var det? Nej, det ser ut som knytt på sig skoen. Kanske mist. Nej, det är snack om bytte. Nej. Man har men Johan Larsson så röste sig upp nu och han må bytte. Han såg inte så skadad ut då. Han kommer in på igen. Vi får se vad som sker. 23 minuter så 0-0. Jämn kamp i så långt, syns det då, utan att det är inte expert på det, men syns det inte något som utmärkar sig av laget. Det är kanske lite mer här framme på
Ja. Det er kanskje litt tendenser nå til at Surnadal begynner å... Fortsett hjørnespark nå da. Jeg får meg en kaffesut nå da. Og så heldig jeg fikk servert både kaffe og pølse med brød her, direkte på kommentatorboksen. Jeg vil si, jeg har ikke noen boks da. Jeg hadde jo et hus bak her da, men det fungerer ikke lenger. Det var ikke noe godt å filme på den der boda mi der. Der ja. Den er det på. Det blir altså Søreng. Connor Søreng som skal ta det. Han tar farlig hjørnespark, eller hva skal jeg si. Utføre. Gode. Her er han en gode takter. 26 minutter, 0-0. Her får de sitt frispark. Håvard Haugli Nybrotten er nummer 27 der, ser dere. Den raske spilleren. Den raskeste spilleren på Varfjell. Så vidt jeg vet. Kaptein Tangen. Fram. Sikringsjobben! Her, Varfjell, prøver seg på, ja, boksa ut, ja, ja, han må, her kommer en, Sunnada spiller i stor fart, over hele banen, oi, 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 han er kjemp, ja, fin prestasjon. Han kjemper seg tilbake, og får Varfjell et frispark, ja. Ok. Det er 20, Johan Larsen, så vi bak stolpen der. Ser ut som nummer 18 skal innpå. Nummer 18. Det er Jarle Løvik Saltre det. Han skal innpå. Og utgikk hvem? Det så ikke jeg. Nei, jeg så ikke hvem som gikk ut. Så det har jo ikke vært så mange ganger frem på Varfjell da. Hadde en sjanse nå nylig. Stor sjanse. Men det har ikke vært noen stor sjanse da, å snakke om for Surnadal heller da. 20, 28 minutter. 0-0. Her er langball frem til Surnadal-spiller. Oi, utenfor. Ja.
Såg du hvem som gikk ut? Såg du hvem som gikk ut? Åja, han er på høyre siden. Åja. Kjem og her nå. Åja, ja, ja, ja. Ok. Frisparker og ball langt frem der. 30 minutter. 0-0. Fjell. Ja, ja. Ingenting, men han skadet seg. Skadet seg litt. Han reiser seg opp igjen, tror jeg. Ja, han kom seg opp igjen. Det var litt hubor på opp med praten podcasten også om at de ikke møtte på film av Sunndal-kampen. Nei, jeg var så forbannet på denne her dårlige kvaliteten på videoen at jeg mistet motivasjonen. Så jeg rett og slett avlyste hele greia. Sorry for det, Sunndal. Vet du, det er noen der oppe som liker å se så er sendingen uansett. Så, men jeg satt ikke og drakk vin, altså, det gjorde ikke. Det var noen som skrev, sa ja. Ja da. Det kan du heller gjøre i kveld, da, når jeg er ferdig. Hvis Varfjell vinner, ja. Og feirer med Martini. Bare håper at jeg vinner, da. Neida, men det er fantastisk. Når jeg er opp med praten, jeg ser alle sendingene der. Uansett om det er... Jeg snakker veldig mye om Surnadal og Sunndal, men naturlig at det er jo driver... podcasten da, men det er jo enormt til kunnskap de har, så er det to karrene. Han Rud Ramsli, han Øystein Bonthus. Nei, blanda i navnet nå litt. Vi snakket med en av dere, på Sunndal.
Det var en Ruud Ramsli det. Ja, han har utrolig lite kunnskap om fotball i fjerde divisjon. Torgeir heter han, Ruud. Altså, Eidsvågen er rykket opp, hva kjører det? Frispark. 35 minutter. 0-0. Frispark til Sunnerdal. Pass på. Den gikk ut... Nesten. Og kommer Sunnerdal igjen, men der bryter Varfjell. Og skal vi se hva det får ut til av det da. Ja, det blir stopp. Pass nå. Og, ja, det kunne vært farlig etter det her, men det Varfjell klarer å holde unna, ser det ut til. Det er to Løvik Saltrø ut på her i dag, da. Det er likevel en Jarle Løvik, hvis du ser på. Jeg vet at du, Jarle, så på kamp her nå, fra Miami, sa du til meg. Det må da være den eneste sjåren i USA jeg har hatt. Jeg vet han, Siggen Rekdal, bruker å se før når vi filmet Rekdal-kampen, og så han fra Nice i Frankrike. Faktisk sendte meg melding under kamp. Det var den tiden Bernt og Kjetil spilte på Rekdal stadion. Det var artig det. Den tiden filmet ikke. Ja, det var faktisk den kom i filmet direkte. Det var begynt å filme direkte da, ja. Men jeg filmet masse kamper av Rekdal, Fikstad Rekdal også. Fordi at... delvis samarbeidet litt med TV2 med da, for å få... De ville, som jeg sa sist, sagt før, de ville ha han Kjetil til å bombe på straffe. På TV2 ville ha et mål der han... Nei, det gjorde han aldri. Så vi filmet vel ti kamper, skal vi si det. Og det var en del straffespark på en aldri bom. Her kommer Varfjell. Er det noe som skjer? Nei, det ble... Ikke nok ut av det, ser du, forløpig. Ja. 38 minutter. 39 minutter. 0-0.
vårt fjell. Den eneste. Fikk det innkastet. Den er på rette siden av banen her nå da. Skal vi se Sunnerdal gå fremover. Olafsen prøver å bryte, men han klarte ikke det. Nå kommer Sunnerdal. Får ikke fred. 40 minutter. 0-0. Her datt han. Åja. Nydelig. Åh. Oi. Her ja. Rull. Følg TV bra. Spent på om det er bedre bildekvaliteten i denne gangen. Ser sånn ut på min skjerm. Men det er chattene på, så kanskje noen som skriver om det er brukbar bildekvalitet i dag. Det var spennende å høre. Få en tilbakemelding på bildekvaliteten. Er det brukbart? Sjårar. Jens Mo bruker å svare med. Kommentatoren til RB-nett. Eller vel også til... Det er flere aviser som sender i samarbeid. Det er både RB-nett og Tidens Krav og Driva og... Åndalsnes Avis og... I dag sender jeg... Malmefjorden mot KBK2 på RB-nett. Går han å se ned i reprise? Jeg har jo abonnement i do, så jeg kan se ned i reprise. Oi, oi, oi. Der blir det frispark til Artfjell i farlig posisjon. 42 minutter og 39 sekunder. Nei, altså, jeg har et abonnement nå på RB-nett, så jeg kan se litt i reprisen med disse kampene som ligger der. Adrian, bli med først på den balla! Sondre Henrik, først på den balla! Ja, nå skal vi se her noen Conor Søreng, spesialisten på frispark, i denne posisjonen der skårer han her på et par kamper siden. Rett i mål. Åja, godt forsøk. Godt forsøk, Oliver. Ja. 43 minutter. Går mot pause. 0-0. Kjemper det for å få sitt mål nå her nå. Oi! Nei, ingenting. Jeg tror ikke det var noe.
tror ikke det så ikke ut som det jeg er nesten sikker på at dette der var... Så ikke ut som det var noen kontakt engang. Jeg tror det var riktig dummer avgjørelse. Det var veldig bestemt med. Den går ut til utspill fra mål. 45 minutter spilt, og det er ikke mye å legge til i hvert fall. Kanskje et minutt. Ja da. Utspill fra mål. Der ble han med en gang, ja. Ok. Da er det pause, og 0-0. Jeg har ikke råd å se hva som står på tavla der. Så då tar vi lite runda då. Slår av lyden i då. Snackas vi igen snart.
Hallo igjen, ja. Nå er snart pausen over her. Det er 0-0. Jeg var inne i garderobe og tok noen bilder. Så jeg har ikke reservetelefonen min. Du ser om det ble noen bilder tar du da. Så jeg var inne i garderobe og tok noen bilder til han Connor ga instrukser inne på garderoben nå. Så det kan gå bra. Spørs om slagplanen. Det er bra nok nå, da. Tenkte jeg kunne bruke dette bildet som forsidebilde på videoen, tenkte jeg. Eller ellers. Der kommer laget på banen, ja, og da er det altså da 0-0 her, som dere kanskje greier å se på tavla der borte. Og vi har vært en runde og fikk med hyggelig prat med mange kjent folk. Rundt omkring. Inkludert min gode venn Bernt Hulsker. Fikk vi prate med. Ja da. Skal vi se. Jeg er spent på denne omgangen her, altså. Ja. Ja! Der, mine damer og herrer, skårer Vestnes Varfjell 1-0 etter 45 minutter og 25 sekunder. Eller 24 sekunder. Det var... Så du hvem det var, du? Vanskelig. Nei. Uansett, Vestnes Varfjell gikk opp i leiga 1-0. Et halvt minutt i andre omgang, eller noe sånt. Det var litt av en kalddusj for Surnadal. De hadde absolutt trengt å vinne denne kampen hvis de skulle klare sølvmedaljen. Hei, Mikael Presthus. Bra du bruker chatten. Det er ikke mange som gjør. En trimsykkel er det, Mikael, som er ødelagt, så jeg tenkte å gi vekk.
Kanskje du kan fikse den og sette den ned på studioet. Jeg ønsker bare å bli kvitt den. Tungt, stort beist til den. Oi, oi, oi. Nei, men det er sikkert ikke bra nok for et sånt helsestudio. Da kommer jeg, skjønner du, hopps opp. Ja, så kommer det avfjell igjen. Stor fart der, ja. Å, nydelig spill. Nydelig samspill. Null altså. Det er et halvt minutt i andre omgang, så skåret jeg i hvert fall. Jeg så ikke hvem det var. Men også så hvem det var på chatten. Ser kanskje på fjerde divisjonssida til Facebook, sier jeg. Hvem som var målskåren? Ja, ja. Kjem Sunnerdal. Skal det bli... Over. Ja. Så skal vi se hva Varfjell kan klare å... Om det fortsetter i samme stil. Der var det i hvert fall en Elling Olavsen som skåret etter 50 minutt. Elling Olavsen. Da var det 2-0. Det var virkelig en overraskelse, altså. At det skulle gå opp i 2-0 så kjapt. Man vet hvem som skåret på Varfjell. Ja, du Mikael... Ronny Leikanes er ikke til start, nei, Mikael. Det er han ikke, men det skulle han. Det har sikkert gått bra. Det er sikkert, men det, nå skårer han nå. Elling Olavsen skårer 2-0 nå, men jeg så ikke hvem som skårer det første målet. Kanskje noen kan sjekke det på Facebook-siden til 4. divisjon. Det er sikkert noen som oppdaterer. Det er sikkert ikke noen oppdatering på Twitter heller i dag. I og med at det er Leeds-kamp i England. Så. Jeg vet ikke hva tid den kampen starter. Men. Ja, da
Det blir litt av en kald dusj for Surnadal. Det blir tungt å hente inn igjen, Surnadal. Nei, men jeg tror det er som jeg sa før kampen, det er i form Varfjell. Det er god form. Og det har bare blitt bedre og bedre. Men kampen er ikke slutt enda. Får de 2-1, så er det fort 2-2. Nå kan det bli 3-2 på overtid. Nei, må ikke kanskje være pessimist. Ja. 53 minutter nå, og 2-0 til Vestnes Varfjell. Her står det Vestnes Varfjell. Vi ser. Nei, det var bare... Tenkte noen svarte på... Det er da jeg som bør vite hvem som skårer, da. Og ikke sjårene, nødvendigvis. Skulle jeg zoome litt inn? Eller er det nok... Det var behagelig å filme med litt avstand. Får mer oversikt, da. Ja, der valgte han å vente. Ja, Elling nummer 7, ja. Ja, han er nummer 7, ja. Stemmer det. Elling er nummer 7, Marius Sivertsen. Kanskje han skårer først, det var det du mente. Han skårer i hvert fall andre, han. Elling. Han har 47 år nå. Det er bra for å... Våre litt labert 20-årtal med meg i sendingene med det siste. Det er ikke annet å vente da, i og med at det var så steikende dårlig kvalitet på bildet da. Helt. Jeg har helt følt på at det er bedre kvalitet i dag, jeg altså. Skal vi zoome litt inn da? Sånn. Da blir det litt mer sånn... Litt veldig å ha det for nært også, da. Stiller Sunndal med B-lag i dag, skriver han Mikael Presthus. Oi, der var det i hvert fall i stolpen, i tvellingen. Nei, men så har keeperen fått seg en smell, tror jeg. Jeg synes det var borti noe, han var borti noe der. Hvor jeg drikker. Ser ut som han røyses opp igjen, han... Owen, Connor. Oj, han spelade ballen ut, ja. Ja, det var en höflig tillbaka givelse av ballen. Oj. Vad Oliver är det då?
Ja, ja, da det 3-0 etter 57 minutter. Fantastisk, Varfjell. Dette her jo en super prestasjon av Varfjell. Topplaget fra Surnadal ligger under 0-3 med de damer her. Det er litt overraskende. Det er ikke noe av. Den gikk ut. Var ikke den Oliver som skåret? Ja, jeg tror det. Vi får se det etterpå. På referatet fra... Dommer oppsummering av referat på fotball.no, er det vel? Det er litt lang avstand. Litt sånn usikker. Litt usikker på hvor mye skal zoome. Zoom in. Vi ser. Tror vi vil ha litt avstand. Ser sikkert bra nok. Like å ha litt... Over. Sånn da. Driver å zoome litt her med. Skal vi se Varfjell? Skal vi ha enda mer da? Da blir jo det 3-0, 60 minutter. Ja, Surnadal, langt fram, ut på siden. Ja, Jarle Løvik, Saltrø. Men så kommer det tilbake her. Så det er litt tatt og fram der. Der. Oi, oi, oi. Nydelig. Nydelig. Ble litt hindret der enn Olavsen. Keeper hånda opp. 42 sjåere i dag.
bli mer seere på Varfjell TV. Da må kvaliteten kanskje ha blitt bedre på videoen. Stod det på Telia sine sider at det var, skulle være fiksa i går? Vi la det ut på Twitter, men de sletta det igjen. Jeg vil ikke diskreditere Telia heller. Jeg har ikke grunnlag for det, for det er ikke bevis på noe som helst. Det er bare sånn my opinion. Jeg har jo filmet med Telia i mange år, så det har jo vært bra. Og tekniske feil kan jo skje med alle. 63 minutter. Bytte. ...3-0 til resten av Varfjell, altså. Nei, det er noe han litt uenig med. Prøv oss under alle å bygge opp et eller annet her. Det er jo tid igjen enda da. Men jeg ser det som Varfjell bryter. Går ut til innkast til Vestnes Varfjell. 64 minutter. Det er mange som varmer opp nå med Vestnes Varfjell. Kanskje noen som får komme inn på skare og... Knut Stian og... Har et godt lag og mye å ta gode spillere på benken Varfjell. For tida. Det er bra. Ikke nest siste kampen dette her. Men jeg tror det. Så ut som han gikk inn, men det gjorde han ikke. Han gikk bak mål. Svein. Lange Males spiller ut kort utspill denne gangen til kapteinen. Amund. Og så Amund igjen. Oi, jeg tror jeg bommet litt på filmingen der. Nå kommer Vestnes Varfjell og... Det er veldig rask. Den gikk ut utenfor. Ja da. Treneren til Sunadal. Jeg spørs om det er for sent, Sunadal. 66 minutter. Varfjell er i god form på tida, tror jeg.
Hvor skal du gå med Tomrefjord i dag da, om det slår Sunndal? Men også hørt noe resultat. Man kan jo snuse på medaljeplass, sølvmedalje, kanskje Tomrefjord. Når du går denne veien her. Hvis det slår Sunndal i dag. Uten at det er så mye greie på det. Prøv å følge med litt. Det er jo nedrykkskamp også snart for mange lag. Det er ikke kamp, men nedrykksstrid. Åndalsnes. Men det spørs hvor mange som rykker ned selvfølgelig. Det er snakk om at det er bare ett lag som rykker ned. Men det er noe med liksom KBK 2. Skal spille kvalifisering i så fall, tror jeg. Hvis det er. Da blir det vel to som rykker ned, stemmer ikke det? Hvis de vinner kvalifiseringskampen. Hva kommer Olafsen? Ja, det ble ikke noe av. Kommer Sunndal. Prøver å... Men der blir det brutt. Nydelig. Varfjell. Oi. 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 Her ja. Nydelig. Oi. Oi. Kommer Sunndal. Feier redusering. ...70 minutter der. 3-0. Det skulle være trygg ledelse det. Men jeg er nesten nødt til å... Nesten nødt til å... Her skal han... Vegard Skare inn. Vegard Skare skal inn. Oliver går ut. Her er jo en taktisk bytte. Uten at jeg er ekspert på taktikk. Oi, oi, oi. Her kommer Varfjell. Det var ikke lenge jeg hadde ballen. Kan ikke slappe av Varfjell. Jeg må holde nullen nå. Holde nullen. Skal jeg zoome litt inn da. Sånn. Ja.
formen. Ja, det är för nära, jag ser inte. Han var somligt inne. Det går inte att följa bollen. Det blir extra lång time till Sunnadalen. Idag skriver han Mikael Presthus. Ja, det är alltid... Det är sant, det var med på... I bussen och vi har tap i Sunnadalen. Och... Men det var en förhållsvis check tur allikevel. Och det var det samma med... Det var det samma med... Med Sunnadal, jag tänker att jag tar det med gott humör. Sån då. Jag tror vi må ha lite avstånd. Så greit ikke å følge ballen, men... Så får dere mer oversikt også, da. Oj, han kämpar. Oj. Kvar. Över. 74 minuter, 3-0. Bytte på... Okej. Okay. Vad är utspel? Svein. Kaptein Örjan. Så sätter det fart. Och missar det ballen. Han får seg et frispark. Og et gult kort også ble det. Jarle Løvik Saltre fikk seg et gult kort. Elling. På sidelinja her. Prater med treneren. Då är det alltså en frispark. En farlig position. Vet du då? Ska vi se. Det är nytt. Hjörnespark. Thank you.
Bytte igjen. Nummer 16, Dag Christian Meyer, kom inn. Dag Christian Meyer. Oi, oi. Ikke slutt enda. Oi, oi, oi. Hvem er det som har skåret? Nei, altså det er jo... Jeg har litt vanskelig for å følge med Marius Sivertsen. Men det er jo han... Elling har jo skåret ene målet, og... Tror det var han... Oliver, tredje. Kanskje. Første, vet ikke. Nei, vi må se når vi kommer hjem igjen, altså. Jeg er rett og slett fikk ikke med meg. Kjem Sunnerdal. Keeper ordner opp. Snapper ballen. Jeg må zoome ut igjen. Jeg får ikke med meg. Hvem er det som har skåret? Han er ikke sikker på hvem som skåret. Vi må finne ut av det senere. Jeg vet i hvert fall helt sikker at det var en... Oi, superredning av noen. Mesterlig. Der lå det an til mål, altså. Minutt. 3-0 til Vestens Svarfjell. Til nye sjåarar. Og nynorsk sjåarar. Ja. Ja, jeg er glad for den jakken jeg hadde på meg. Det var noe... Flott vær på Vestnes idrettspark i dag, men det er likevel godt å ha litt godt med kle på, sier Merkei. Det er det. Kjem Sunnerdal. Vil ha seg et trøstemål. Han blir stoppet. Er det mange tilskådere på tribuna i dag, skriver han Mikael Presthus. Ja, ikke så veldig mye. Det var 50 her på tribuna, tror jeg. Ja, det er vanskelig. Det er veldig... Det er 32 som ser nå da, på direkte sendingen. Det var 40, over 40 i sted. Og, en god del det, skriver Marius Sivertsen.
Ja, altså, man skal ikke forvente så mye. Det er jo ikke noe sånn... Men jeg tror ikke disse direktsendingene har noen innvirkning på seertallet, for at jeg har sett at det går et andre ting. Det er helt umulig å si, altså. Det er grunnen til at folk... Det var et bytte, ja. Jeg glemte å følge med her. Adrian går ut. Hvem som gikk inn da? Jeg så ikke. Her ja, Harfjell. Her stopper han. Elling han. Harfjell. Nå er ikke stakk i den. Saltere. Jalle. Åttitre minutter. Nei, det er det. Jeg vet ikke hvor mange tilskuere det er. Det er trent som normalt. Hvis det er 50 på... Kanskje det er 50 totalt? Nei, det er... Nå er i hvert fall et bytte på Varfjell. Kommer inn den Sylte. Arjan Elias Furland Sylte. Nummer 19. Faktisk. Enda vil jeg si at det er Varfjell som vil mest, altså. Her ja. Her ja. Her er bra. Oi, nydelig pass. Hva er nå den her, vet du, så... Det hadde vært... Knut Stian Eike kom inn på. Ser du? Og det er ikke så i sted. Nummer 14, Knut Stian Eike, ser vi der midt i bildet. Der ja. Ja, prøver oss i Varfjell enda. 85 minutter. 86 minutter. Spilt. Og... Nå 26. Så gikk ut var Lukas Pedersen Vågere. Så gikk ut. Nå må vi se, må vi følge med her. Kommer Sunnedal. Prøv å få en redusering. Pass på. Keeper ordner opp. Hadde på meg hetta nå faktisk. Så det faktisk begynner å bli litt kjøligere. Det er langt utspill. Der. Var det en. Ja, det var koblet ut direktesendingen og koblet seg inn igjen. Jeg vet ikke hva som skjedde. Hva som er grunnen til det da? Jeg håper det ikke blir brudd av på sendingen. Koblet seg rett og slett ut, stod det.
Men det har jeg sett før. Jeg vet ikke hvor mye batteri jeg har igjen i dag, det er mulig for meg å se. Men jeg har jo reservebatteri liggende i veska mi her da. Batteribank, som Varfjell har spandert på meg. Men jeg tror det ikke, jeg tror at det er bra med den telefonen her, Samsung Galaxy 22 Ultra, at den har sterkere batteri eller iPhone 12. Den er faktisk en hel kamp uten problemer, den her telefonen her. Det gjorde ikke iPhone da, så jeg skutt seg alt av iPhone da, men det er 28, Leo, Villa, Crosset gikk inn på. Leo Villa Krokset. Det er vel vike navnet. Skal vi se. Kommer prøver det seg nå, Sunnerdal, med litt sent ute med gode takter. Det er en nydelig spill. Jeg vil vise at det er virkelig helt kvalitetene inne, men jeg har ikke fått det til i denne kampen her da. 88 minutter og 45 sekunder. 88 minutter. Ja, men det var alltid veldig trivelig når det blir seier i Vestnes Idrettspark. Oi. Jeg våkner litt sent, Sunnerdal. Innkast. 89 minutter. Får jeg innkastet, ja. Sunnerdal. Blir det vel et langt innkast da, kanskje? Nei. Ja. Ja, den ligger. Like utenfor. Jeg slapper litt av. Nå var Vestnes Varfjell 90 minutter nå. Men det er vel lagt til et minutt, kanskje. Så ja, utspill fra Oven i Vestnes Varfjell sitt mål. Jeg tror ikke det er mye å legge til. Tipper på at han kommer til å blåse ganske snart. Takk til alle sjårene på Sunnerdal da. Og så det var mer sjåre enn vanlig i dag. Bare håper at Sunnerdal får seg en fin plassering i årets divisjon, selv om det var tap i dag. Jeg burde absolutt ha hatt en seier i dag, slik at det... Så kanskje Tomrefjord slår Sunnerdal nå, da blir det håp for tomrefjordingene å få medalje, skal man se. Men det vet ikke vi enda. Du regner med at KBK 2 slår Malmefjorden uten problem. Og nå. Og.
Oj, oj, oj. Ja, ja. Här är det inte slut ändå. Oj, oj, oj. Det är farligt framför det. Nu ser det så avklarat. Nummer 14, Knut Stian Eik, spelar ut ballen på sidolinjen. Nej, alltså det är inte avgjort ändå då, i toppen av tabellen i alla fall. Ja, det är nu avgjort så man KBK 2 då, men de andra platserna är säkert mycket spänning. Och så är det väl att det här är nog definitivt säkra platsen Varfjell nu då. I... Men det är väldigt flott att se den fina formstigningen de har haft och den fina utvecklingen Varfjell har haft i det sista. Väldigt uppmuntrande. Jag vet inte vad som är sista kampen är. Eller kanske det är 2 kamper igen, det är inte jag säker på det. I alla fall så är det... En bortekamp för Varfjell nu då, nästa gång. Jag vet inte vem det ska spela mot nästa gång. Ändå. Jag borde jag huska det, men... Jag har spelat i gott över 90 minuter, 3-0. Till Vestnes Varfjell, till nya 20 år. Så husk å like videoen da. Hvis du trykker på likes, så får jeg mer bedre ranking med algoritmene på YouTube, og den blir vist. Bra kamp for Varfjell, skriver han Mario Syversen. Ja, det er enig. Dette var veldig oppmuntrende. Nei, videoen er likt. Ja, flott, Michael. Mikael Prestøs, takk skal du ha. Ja, der blåste han av. 3-0 i Vestnes Varfjell. Trenerne tar hverandre i handa og godt kompaniskap i fotballmiljøet kan jeg skrive under på. Jeg har sett flere ganger at det er bra kamp, skriver Mario Sivertsen. Helt enig. Dette var veldig gledelig. Veldig gledelig. Og gode dommer da. Ikke noe å si på det. Og... ok. Surnadal reiser hjem igjen med godt kjempe av Surnadal. Selv om det ikke gikk vegen denne gang, skriver Mikael Presthus. Helt enig. Ja da. Neida, sist var det vi som måtte reise hjem igjen fra Surnadal med tap. Den lange turen i bussen. Heldigvis så stoppet jeg på en kolonialforretning på Fergekaja. Så jeg fikk kjøpe meg noe øl. Nei, ja. Sånn er det. Nei, men... da er det vel bare å avslutte her. Det ser ut som det at... her er jo da... folk her og helser på andre folk. Det er veldig sosialt positivt i denne her... fotballmiljøet. Nå ser jeg fullt kjekt. Ja da. Nei, men da er det bare hjem igjen og åpne denne martiniflasken da. Skulle feire, var ikke slik. Så det er 3-0 altså. Og en fornøyd oppmann. Så det. Skal vi se. Godt kjempe av Sunnerad, ja. Her er han... Connor og Co. Og en fornøyd trener. Ja, det var veldig bra nå i siste. Ja, god andre omgang. Ja, gratulerer. Her er en Skare Mini, også ser det ut det.
Ja da. Nei, var ikke Skare, nei. Det var han. Hvem det var da? Ja da, Vegard Skare selvfølgelig. Ja da, ja. Nei, men det ser ut som det er folk far hjemme, det er litt hjemme bare far hjemme nå. Tusen hjertelig takk for i dag, og så får vi se da. Får vi se neste kamp da, hvor det går da. Er det en kamp igjen nå? Er det en kamp igjen? Hvem er det mot da? Misund borte, ja. Å, du styrer det. Det er Misund borte neste kamp. Ja vel. Ja. Nei, men da... Da tror jeg bare at... at du bare avslutter og takker for i dag. Takk for alle som var aktive på chatten. Og... husk å like kampen, da får han høy ranking og mer treff. Så folk får se dette her dyktige Varfjell-laget som klarte å slå topplaget Surnadal med 3-0. Så da snakkes vi. Ha en god lørdagskveld.